Når vi skal undersøke håndens bevegelse, så må man også sammenligne med motsatt hånd. Hvis aktiv bevegelse er normal, så er det ikke nødvendig å utføre passiv bevegelse. Men hvis aktiv ikke er normal, så må vi også utføre de samme bevegelsene passivt. Knut hånda ditt sånn, og så ser vi at hun bøyer veldig godt. Og så kan du strekke hånda ut, og så kan du gripe meg i hånda og klemme til. Og med den enkle undersøkelsen så har vi fått et godt inntrykk av bevegeligheten. Men man kan nå be pasienten om å gjøre forskjellige grep. Det første er pinsettgrepet, hvor man setter pekfingeren mot tommelen på den måten. Og så er det noe som heter nøkkelgrepet, hvor da tommelen blir presset mot radialsiden av pekefingeren. Og så er det opposisjonen, som man gjør ved å bøye tommelen ut fra hånda og sette den mot lillefingeren. Dette er da en god opposisjon. Man får tommelen godt ut fra håndflaten. Så er det slik at hvis man har noen bevegelsesinnskrenkninger, så kan man måle det. Man kan gjøre det ganske enkelt ved at hvis man bøyer hånden og ikke når helt inn i håndflaten, så kan man måle avstanden mellom fingertuppen og håndflaten. Det gir et grovt mål på hvor mye bevegelsen er nedsatt. Eller så kan man bruke et sånt goniometer, et vinkelmål, og så kan man legge det på dorsalsiden og måle hvert ledd for seg. På den måten. Når det gjelder håndleddet, så testes fleksjonen på den måten der. Da bøyer du så godt du kan. Og tilsvarende hvis du strekker hånden. Underarmsrotasjon tester vi med bøyd albue i 90 graders stilling. Hvis man ikke gjør det, så vil man fort kunne begynne å rotere i skulderen. Du demonstrerer nå nullstillingen, og så kan du supinere på den måten, og andre veien er da pronasjonen.